Bak kaçam köylü. Ağrı da. Nasıl? O tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I tell it on my face that I'm down numb. Only time you come on my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime. Change those. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more play than all the- Fortell hva slags smak det her er. Det er svart. Vanilje, smaker vanilje. Det er veldig rart, fordi man forventer at det skal smake svart, men så smaker det vanilje. Om kullvaniljeisen. Veldig god. Jeg synes også at den faktisk var veldig god. Den smakte ikke like svart som den ser ut. Den var god. Sånn svart tunge da. Sjokoladen smaker faktisk mer svart. Mm. Så den har også noen sånne bringebær-kjeksdeig-biter. Men de var ikke så gode. Og så har jeg resten sjokolade, da. Hva slags apparat er det der? Det ser ut som olje. Nei, men... Alle tenkte, nå passer det. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. Da skal vi gi terningkast til den svarte vaniljekullisen. 6 er liksom, da er det den beste isen du har smakt. Og hvis det er liksom 1, da, da har du lyst til å kaste opp nesten. Jeg tror jeg gir sånn 5 kanskje. Det trakk litt ned med de der jordbær, nei bringebær, deibitene. De var ikke så veldig gode. De var litt kalme. Ja, de var bare sånn seie og ødela litt. Men... Egentlig så smakte det vanlig sånn vaniljeis, men fargen gjorde det ekstra bra da, og jeg er veldig glad i vaniljeis, så det gir en 5.
5 pluss, kanskje. Ja, jeg gir den også en 5, for det ikke den beste isen jeg har smakt. Jeg har smakt bedre iser. Så, 5. Den smakte vanille, og den var ganske kul siden den var svart og sånn, men så var de der kvalmebitene på vei på den. Ja. Takk for at du så på. Husk å legge igjen en tommel opp, og gjerne abonner. Jeg skal prøve nå 50 abonnenter før sommerferien er slutt. Og så har jeg tenkt å laste opp videoer hver tredje dag, så det kommer en ny video 3 dager etter denne, og 3 dager før denne. Så husk å følge med når det kommer nye videoer. Se deg neste.